du også lei av å vaske opp for hånd? Hvis du har plass til en oppvaskemaskin, bør du definitivt overveie denne som din nye bestevenn. Bortsett fra at den blir din nye bestevenn, så kan du glede deg over at den også utstyrt med en mengdesensor som måler vannstanden, så du aldri bruker for mye eller for lite vann til oppvasken. Det både energi- og tidsbesparende, og det jo en fordel både for lommeboken og miljøet. Det noen i familien som har allergier? Denne modellen har til og med et hygieneprogram. Hygiene Plus-funksjonen en funksjon som kan velges om til tilvalg til mange vaskeprogram. Og denne funksjonen garanterer maksimal hygiene. Hygiene Plus passer derfor til de som stiller svært høye krav til hygiene, for eksempel i husstander med små barn eller allergikere. Den dessuten et bestikkbrett øverst og gir muligheter for allsidige innstillinger. De røde delene bevegelige deler. Nederst finner du ekstra glassholdere som gir god støtte til glass med høy støtt. Som en ekstra sikkerhet for glass har den en spesiell glassbeskyttelsesteknikk. Bløtt vann gir glasskorrosjon, og derfor måler og regulerer maskinen vannets hardhetsgrad løpende ved hjelp av glassbeskyttelsesteknikken. Enda en sikkerhet for glassene varmevekslaren, som ekstra skånsom med kostbart glass og porselen. Helt enkelt sikrer den at det ikke forekommer kraftige temperatursvingninger og kuldesjokk. Som om ikke det var nok, så har maskinen også en smart energibesparende funksjon, nemlig halvfull-funksjonen. Det hender at maskinen ikke helt full, men allikevel det behov for å få vasket opp. Det ikke noe problem. Du kan nemlig bare slå på halvfull-funksjonen. Dermed sparer du ikke bare energi og vann, men faktisk også tid. En spesiell fordel med denne modellen Vario Speed Plus-funksjonen. Med ett trykk kan vasketiden reduseres med opptil 66% i forhold til en helt full maskin, uten dårligere resultat.